Kan man forutse hvordan fremtiden blir ved å se på hvordan livet har blitt levd til nå? Det spørsmålet vi stiller oss her I Camilles podcast Summa Summarum, som sponset av KLP, kommunenes og Helsenorges eget pensjonsselskap. I studio sitter psykolog og lykkeforsker Ragnhild Vangnes og journalist Kjersti Kvam, som meg. Og I dag har vi med oss en gjest som blir en veldig fin avslutningsgjest før jul. Velkommen til Summa Summarum, Ingrid Gjessing Lindhave. Tusen, tusen takk. Det med jul, det jo det at jeg forbinder deg med jul, for jeg har sett deg på kvelden for kvelden. Mange ganger, ikke sant? Men det veldig mange andre ting jeg forbinder deg med. Det Idol for lenge siden, ja, på TV2. Ja. På begynnelsen av 2000-tallet. Barn-TV, sommeråpent, Grand Prix, nytt på nytt, TV-aksjonen, familieekspedisjonen. Altså, ja. Du nesten som en sånn hovedprogramleder I NRK, føler jeg. Ja, det vel mer at når man fast ansatt, så må de jo på en måte putte meg hit og dit. Da. Ja, ikke sant? Det må bli brukt, ja. For du har også jobbet en del I radio I 90-tallet, ja, og så har du vært bak en av maskene I Maskorama. Ja, det jeg veldig glad for. Det skal vi snakke litt mer om. Og snart så kommer det programmet I Demenskoret. Ja, det på nyåret? Vet du hva, nå har vi fått vite at det skal begynne å sendes 1. januar. Ja. Og da ble vi så glad, for da ser vi for oss at alle litt sånn sliten og synker ned I myk fløyelsofa. Ikke det veldig moderne nå? Alle har sånne dype, myke fløyelsofaer. Og så tar de en pute I fanget, og så ser de på Demenskoret. Ja. Og det håper jeg alle ser på, fordi det så rørende, og så det så gøy. Det bare så fantastisk. Ja. Så se ikke... på Demenskoret 1. Ja. januar! Nettopp. Vi vet også at du 45 år. Ja. Du har 2 døtre, Iben og Mynta, sammen med mannen din, Jakob. Ja. Og nå skal vi bli bedre kjent med deg I løpet av neste timen. Du har laget en livslinje hvor du har markert og utbrodert hendelser som har preget deg. Mm. Og det kan jeg røpe allerede nå, at her det mange kontraster. Ja. Vi går gjennom denne livslinjen her I dag, sånn at Ragnhild får noe å bygge tale sin på. For I slutten av episoden så plinger vi på glasset. Og da feirer vi 8-årsdagen din, og Ragnhild holder da en tale om hvordan livet ditt kanskje kan komme til å bli, basert på den samtalen vi har her I dag. Det blir litt rørt, det. Hun har ganske store kreative friheter, men det pleier også å treffe ganske godt. Ja, så det så deilig. Og det gjenstår jo å se, da, siden ingen av gjestene har blitt 80 nå. Ja, ingen av gjestene har blitt 80, nei. Nei, men liksom, de har blitt truffet her, og de har liksom... Ja, så det så deilig utgangspunkt at man at man bare gjør regning med at man blir 80, fordi jeg vil aldri bli spådd. Jeg orker ikke hvis det blir sånn, ja, du har 3, eller de sier kanskje ikke så tydelig, men hvis man skjønner at, åja, det bare kort tid igjen, Nei, men det noen som får liksom enten høy tinning eller mister noen tenner her eller der. Ja, men det generelt god helse på de 8-åringene. Ja, det det. Vi, sant, vi jo ofte også eldre enn de 8-åringene, og vi også vi kjempehelse. Ja. I sånn 90 pluss, og så vi store på fest, rett og slett. Ok, du klar? Ja. Da skal vi gå gjennom de ulike fasene I livet ditt, men vi begynner alltid I nuet og med å etablere dagsformen. Så hvordan har du det nå I dag? Jeg har, ja, akkurat I dag liksom, akkurat nå. Nei, jeg har en god dag. Jeg alltid litt forkjøla, sliter med noen trange bihuler, men det jeg vant til. Og så har jeg hatt nettopp en så utrolig fin høst med arbeid. Vanligvis så synes jeg liksom ikke at det så innmari viktig, hva skal man si, sånn, jeg synes jeg kan gjøre store ting på jobb, kanskje sånn på TV, men hvis jeg ikke har hatt det liksom sånn hyggelig med de rundt, så fester det seg kanskje ikke som et sånt minne, mens denne høsten har vært helt sånn, en sånn følelse av at vi har gått sammen på skyer, og jeg har blitt kjent med så utrolig mange fantastiske mennesker, og det rare at det ikke så stor forskjell på Demenskoret og Maskorama. Det har liksom vært samme snille, nydelige væremåten til alle jeg har møtt, og det bare... Men ja, hvordan har jeg det I dag? Jeg har det bra. Ja. Og så liksom, så lenge alle rundt meg sånn I vater-ish, så har jeg det bra. Ja. Jeg har det aldri bra hvis noen rundt meg I familien eller nære venner ikke det bra. Da kverner det så innmari. Jeg tror jeg har veldig lett for å tro at jeg
Det kanskje at jeg tror jeg har litt talent for det også, men jeg tror liksom at jeg kan ha meg ryddet opp. Ja. Så da går jeg kverner. Men akkurat I dag, så jeg har snakket med lillebroren min, han har det bra. Jeg skal møte søsteren min, og vi skal på besøk til pappa, og mamma skal være med. Barna mine på skolen, mannen min på jobbreise og virket fornøyd. Liksom, alle har det bra. Så deilig. Men så hvis du skulle score deg på en lykkeskala fra 0 til 10 I livet som for tida, det høres jo høyt ut, men... Ja, ja jeg har utrolig mange blaff hver dag av sånn, kribler I kroppen. Ja. Så som I dag så kjørte jeg ett barn på skolen, det andre virket happy, kom seg ut av døren på egen hånd, og så gikk jeg tur med hunden min klokka 7:30, og hun altså så godt humør og logrer, så jeg går og ler høyt inne I skogen, og da jeg jo hvertfall på en 8, vil jeg si, når jeg liksom har startet dagen på den måten. Ja. Hvertfall. Ja, ja. Kanskje 9? Ja, kanskje ikke, fordi jeg har alltid en stemme som sier sånn, nå må du begynne å leve litt sunnere og bli litt mindre. Og, eller, ja, så jeg har alltid en sånn, men 9 da. Ja, 9. Men du, hvis du, jeg vet ikke om du har sånne dager, eller du våkner opp og bare føler deg dritt? Og, jo. Ja. Ja, men det føler jeg gjennom hele pandemien, så var det... trist, og det var så mye vondt, og det var så mye som var slit, og jeg sov dårlig, og det var så mange rundt meg, inkludert meg selv, som bare var helt nede for telling, og det var masse som var alvorlig sykdom, det var så mye, og da våkner jeg med en sånn følelse, liksom, eller våkner, da bare må jeg stå opp, da har jeg jo ligget våken allerede kjempelenge, og så må jeg stå opp, og så tenker jeg, nok en dag. Og så har jeg veldig lett for å da tenke, når jeg hører bilene sus forbi, åja, alle andres liv bare raser av gårde. Ja. Her misslykka Ingrid. Da jeg veldig, og så prøver jeg å dra meg opp ved å gjøre de riktige tingene, gå turer, liksom, men, og bevege meg, eller, prate med mennesker, være åpen om det. Men, eller jeg jo alltid veldig mye glad, men jeg har det veldig bra da. Ja, så utrolig fint. Men du sånn, jobber du bevisst med selvutvikling? Sånn som sier du, hvis du har en dårlig dag, så gjør du de tingene du vet riktig. Gå tur og... Ja, jeg tror jeg har egentlig grublet veldig på hvorfor jeg aldri har følt at jeg helt hører hjemme på denne planeten. Helt siden jeg var kanskje 5, så har jeg hatt sånne tanker sånn, hæ? Er det dette som livet? Og husker, jeg var så mye syk alltid når jeg hadde feber, lå jeg liksom og regnet på sånn, hvis mamma blir så gammel, da betyr det at hun bare har så mange dager igjen, da har hun bare så mange tusen dager igjen å leve, og da nå må vi gripe, karpe diem, liksom. Veldig slitsomt da, ja. Ekstremt slitsomt. Og så jeg selvfølgelig masse sånn vektløshet, og enormt glad, men veldig mye grubling. Og det gjør vel at jeg til enhver tid har gått liksom analysert meg selv I forhold til omgivelser, og har selvfølgelig bokhullen full av sånne, først sånn finne seg selv bøker. Nå jeg alle de der hvordan å forholde seg til narsissist, psykopat, ja. Idioter, alt det synes jeg deilig. Legge litt skylden på andre. Ja. Synes det en del brødhuer der ute. Jeg synes folk litt sånn selvopptatte. Sånn, ja. Så lenge deres barn har det bra, så alt bra. Jeg tenker jo sånn, nei, vi må danse ringdans, så alle må liksom hjelpe hverandre. Da får vi det til å funke. Ja. Men nei, jeg husker jeg gikk til en fyr som sa at det var noe kognitiv terapi. Han hadde holdt på med hunder I 25 år, så jeg var egentlig første menneske. Helt nydelig. Sånn, ja, jeg grubler så fælt. Tenk på en rosin. Ja, det skal jeg gjøre. Så da hadde jeg en fase, da tror jeg kanskje jeg jobbet I Nytt på Nytt, veldig sånn nervøs før sending og sånn. Så da satt jeg alltid på do før sending, og så skulle jeg tenke at det luktet på en rosin, knadde på en rosin, hvordan tenker en rosin, hvordan det å være en rosin? Så jeg har vært innom mye rare sjangre, tror jeg. Ja, det var en veldig underlig sjanger. Ja, men han sa, det skal være så enkelt ja. At du forstår hva jeg mener. Som mindfulness, ja. Det som mindfulness, som man skal smake på en rosin. Ja. Men tenke som en rosin. Ja, for å liksom stanse tankekjøret, for det jo veldig vanskelig når hvis du grubler og grubler, og bare stoppe det, sant? Men da mente han at send inn den rosinen, så liksom, wow, begynner du å tenke på rosiner da. Ja. Hender at du sliter med motivasjonen, eller føler du ikke helt vet hvor du vil I livet? Jeg heter Øyvind Hammer, og motivator og mentaltrener. I KLP sin podcast Gode Valg kommer jeg med noen helt konkrete tips til hvordan du kan stake ut din egen kurs for å få det livet som du ønsker deg. Sjekk gjerne ut KLP sin podcast Gode Valg, der du hører på podcast. Men du, et tema I summa svarum, det jo å ta valg. Ta valg I livet, ikke sant? Mm. Kan du si noe om hvordan du tar et stort eller vanskelig valg? Å, der jeg veldig dårlig.
Hvordan da? Veldig dårlig? Nei, jeg veldig dårlig på å... Det akkurat som jeg tror at det finnes en fasit. Så jeg liksom... Ja, det et svar som du skal først, ta riktig. Ja, først så kan jeg tro at jeg har tatt et valg. Det jo veldig følelsesstyrt, så da... Kanskje jeg kjenner inni meg at, jo, men det har jeg lyst til. Og så kommer runden med, men hva om at det skjer, og så når du, så det å skrive lister. Og så det en runde med å stille alle spørsmål til alle mulige rundt meg, sånn at alle får mene noe. Men da det jo krise hvis folk mener forskjellig, så da går vi tilbake igjen til, nå må jeg tilbake til følelsene. Og så vi over på liste, så det runde på runde på runde. Så jeg husker for eksempel da jeg hadde gjort Idol, så fikk jeg telefon fra NRK om jeg ville bli fast ansatt. Og Solveig var sånn, å, så hyggelig, Ingrid, det jo kjempegøy, nå har du to muligheter her. Det Solveig Kloppen som du var programleder med. Da fikk jeg magegatar. Da var det altså så, og halsbrann, og jeg klarte ikke å spise på tre uker. Og endte med at jeg ringte NRK og gråt, og bare, men tenk, hvis jeg sier nei til dere, da tror dere at jeg et rassøl, og så og snakket med TV2, og så ender det med at jeg jo, selv om jeg grubler masse, så ender det med at jeg gjør alt feil. Da takket jeg ja til NRK, sa nei til TV2, og så ba jeg om lønnsforhandlinger. Og da har man jo allerede sagt ja, sant? Ja, men du er ikke redd for at folk skal tro at du er et nervevrak? Jo, det er jo det jeg burde være redd for. Jeg tenker sånn, du ringer NRK og griner seg sånn, skal vi trekke tilbake denne? Ja, ja. Nei, jeg tar det så på alvor da. Ja. For da var det nemlig viktig for meg å ikke si nei til en avtale med gode pensjonspoeng, for det hadde faren min tipset meg om, sant? Så da har jeg liksom tatt alle inn på råd. Ja. Men du, de små hverdagslige valgene, sånn typ hva du skal ha på deg og hva du skal til middag og sånn? Der burde jeg nok brukt litt mer tid, ja. Ok. Ja, absolutt. Nei, jeg synes det så kjedelig å kle på meg. Jeg synes det så kjedelig å sminke meg. Dusje gjør jeg med glede, men å tørke meg etter dusjing, synes jeg bare sånn, ordne hår. Jeg tror helt, jeg er vokst opp med en søster og to brødre. Jeg hadde passet så mye bedre til å være gutt. For jeg ser, de kan jo bare gjøre sånn, brrr, og så, men de pleier å tørke seg. Ja. Ja, men det jo kort hår, da. Ja, ja. Brrr, og så går de bare... Du kan ha kort hår, du kan jo klippe det. Nei, jeg har prøvd. Åja, ok. Ikke bra. Nei. Det var en Danmarksferie, hvor alle venninnen min hadde langt hår. Alle hadde sånn... Åh, han så ut som han syntes du var litt søt. Ja, jeg merket det. Åh, det var veldig... Åh, alle var litt forelsket og sånn. Og så var det hun der rare med kort hår. Okay. Og så arvet jeg klær etter brødrene mine i tillegg. Så nei, det var ikke så veldig godt. Nei, jeg skjønner. Ja. Men du, nå skal vi gjøre en metaforøvelse, hvor du skal beskrive deg selv. Ja. En metafor på deg selv i dag. En farge, en ting, et dyr. Ja. En metafor. Jeg føler vel kanskje at jeg er, akkurat nå, så kanskje jeg føler at jeg er sånn... jeg har sett noen sånne nye sånne adventsstjerner som man henger i vinduet, som er sånn veldig sånn klippet papir i mange lag. Ja, de er veldig fine. Ja, og så... tenker jeg sånn, ok, det er, nå det er jeg litt fornøyd med å merke, for da det for det første tenker jeg det mange lag, og så det liksom kanter, og det virvar, og det skjer veldig mye, samtidig som den lyser. Jeg føler jo veldig at jeg har så lyst å liksom gjøre livet lyst, både for meg selv, men mest av alt, elsker å gjøre folk glad, og så viktig å skru den av om natten, fordi jeg jo engstelig for brann og sånn da, så jeg, det engstelige jeg om natten da. Det var et utrolig fint bilde. Ja, den var ikke dum. Jeg vurderte å si sånn granbar, men det jo litt kjedelig. Ja, det var bra den. Men fikk du det opp som en sånn visjon? Så du bildet? Ja. Jeg tror jeg tenker veldig visuelt. Ja. Så gøy. Det du fra naturens side, jeg tror. Ja, det kanskje det. Ja. Barndommen og ungdomstida. Men du, da skal vi begynne å se på livslinja di. Vi går bakover i tid til barndommen og ungdomstida. Ja. Du ble født i Bergen i 1977. Og så vokser du opp med to storesøsken og en lillebror og foreldre. Men når du 5 år, så flytter du til Oslo. Og da skriver du at du mistet vennene i Bergen, og at det føltes som om de glemte deg på et kvarter. Litt størselig, skriver du. Ja. Husker du det, eller er det? Et av de første. Jeg har nok mange minner før det, men sånn meg i forhold til relasjon og venner, da, så var det en sånn ekkel følelse av å dra til Oslo, ikke ha noen venner. Og så måtte jeg begynne i barnepark, så det var jo veldig små barn, følte jeg selv da. Og så sånn, hvor du bare er ute hele tiden, jeg husker bare sånn grusomt kaldt og masse gjørme og leke med noen pinner, og så at alle krabbet liksom. Jeg husker jeg til og med fikk oppgave å passe på de små, og da var jeg jo bare 5. Men så drar vi tilbake igjen på besøk i Bergen, og så husker jeg at jeg kommer inn i hagen, og der jeg tror de heter Eli Edle, og
min bestevenn da, Fredrik. Og så ser de på meg, og så bare fortsetter de å leke. Og da var det sånn, åh, nå jeg liksom nobody. Ja. Den følelsen har jeg hatt utrolig mange ganger i livet, men jeg lurer på om det kanskje kan ha vært første gangen da. Ja. Men jeg fikk meg venner i Oslo da, så det gikk jo bra. Ja, og så ut fra livslinja så ser det som at venner og relasjoner veldig viktig for deg. Ja. Du har mange punkter som handler om når du traff forskjellige mennesker ja. I livet ditt, ikke sant? Ja. Og for eksempel da Kristoffer, som du blir kjent med når du 6 år. Ja. Han fremdeles din beste. Ja, ja. Ja, det Kristoffer han en bror og bestevenn og vegg i livet da. Det han var i den barnehagen, den samme barnehagen. Og jeg husker at vi surret litt, så vi ble jo kjent da, men så begynner vi på Smestad skole i første klasse. Og vi bor i nesten identiske hus, i samme gate. Og var en sånn vennegjeng som da tok følge hver dag. Og han bare... Ja, alle elsker Kristoffer, så jeg føler at det bare så fantastisk at at jeg får ha han i livet. Han helt utrolig nydelig, og nei, han skikkelig, skikkelig fin fyr. Ja, og så ser det ut som at det en fin barndom, litt sånn full av futt og liv, og dere får hund, og dere kjøper stereoanlegg, og du begynner på pianoundervisning, og så blir du skikkelig god i roing. Ja, ja det rart. Ja, det veldig, veldig første rart. Roeren vi har hatt her, tror jeg, ja. Rett og slett. Ja. Ja, det veldig, jeg snakker mye om den roingen nesten, fordi jeg kanskje fortsatt liksom, skjønner på en måte ikke helt hva som skjedde, men faren min har jo funnet opp romaskinen, og han drev med roing. Og jeg husker at jeg sier til han, fordi det var 3 veninner som ville begynne med paddling, så var paddleklubben langt unna, så fant de ut, ja, men da tar vi roing. Men der det liksom, enten du 1, eller 2, eller 4, så de trengte en til. Så tenkte jeg, ja, jeg blir med. Og jeg husker jeg sier til faren min, ja, og moren min da, at jeg skal begynne med roing. Og de visste jo at jeg har... av vannskrekk og hater å svømme hodet under vann og jeg synes bare det jeg sitter, mens alle søskene mine har surfet og vært ute i Ajolle så har jeg sittet og brodert ved siden av bestemor på land og liksom, kan jeg få et comfort drops til bestemor? Så de synes det var helt spesielt og jeg ble aldri komfortabel på vannet. Nei. Men jeg har nå er jeg jo ikke har jeg ikke den fasongen, men jeg var veldig liksom sterk og lett men veldig liksom visst nok veldig perfekt kropp for roing da med, ifølge min far hofter som en hest og så jeg musikalsk så ja. Jeg ble plassert sånn at du holder rytmen og når ja. Du da skal spurte så går du opp og jeg liksom visste i kroppen at ok, nå skal vi ha 40 åretak i minuttet ja, så yes. Det var absolutt veldig gøy men det var miljøet da, vi var kjempemange jenter som rodde sammen. Og resten av Ro-Norge var jo mer eller mindre gutter. Og jeg alltid synes det var veldig gøy å liksom, kanskje jeg får meg kjæreste. Så det var jo veldig motivasjon, husker jeg, at nå begynner regattaen igjen. Nå kommer alle de kjekke gutta. Nå skal jeg søren meg ro fort, fordi ja. Nå skal de legge merke til meg. Men det veldig få gutter som blir forelsket i en jente fordi hun ror fort. Det føler jeg liksom fortsatt ikke. Og robaner, du ror så langt unna, det er ingen som ser deg uansett. Liksom. Så det, men det vel noen fester, ja, men så hadde vi var veldig strengt. Vi guttene fikk ofte lov å feste, så fikk vi jentene beskjed om at vi heller skulle på Tivoli, for eksempel. Men da var jeg jo junior da, så det var liksom, og så var det også sånn, husker du var en fest hvor noen, de var 18 da, de hadde tatt en øl, guttene. Og så satt jeg og en venninne liksom var oppe en time for sent. Og da ble vi liksom straffet, da var det var, og da hadde vi satt og drakk cola liksom, men det var veldig sånn, nei, man skulle, så vi fikk ikke lov å snakke så mye med det, men da gjorde vi det i smug. Så det var litt sånn, det var som å drive med idrett kanskje i 1842, det var ja. Veldig sånn rart. Men jeg fikk noen kyssa litt og sånn da. Fikk mitt første kyss på ja. Horten Roklubb. Ja, åh, så koselig. Men du har satt opp også noen mørke skyer, hadde jeg nær sagt. Ja. Når du 8 år, så mister du en venninne i en trafikkulykke. Mm. Ja, det var... det sånn som... Vi har snakket mye om det, vi vennene, men vi har nok... Vi var jo så små... Så hva det egentlig har liksom gjort med oss, jeg vet ikke. Jeg var jo et engstelig barn før det, men jeg vet, og jeg har snakket mye med moren min om, og søskene mine, at liksom, hvorfor har jeg vært så mye mer redd enn dem? Men hun var... hun var verdens søteste jente. Var sånn, hun var solskinn. Vi var i en klasse hvor alle var jo gøy, alle barn, men Isabel, hun var sånn som plukket veps og bier hjem på skoleveien, og puttet i penalet sitt.
Og når hun hadde bursdag, så fikk alle kake, men hun spiste lysene. Altså, hun var bare altså, så morsom. De hadde et bilvrak i hagen, som vi fikk lov å overnatte i. De hadde... Jeg husker, det var aldri sånn vanlig kake, det er et drømmekake hvor moren alltid fikk det til å være sånn luftig og rosa. Det var bare en sånn følelse av at det var eventyr. Og så har hun vært hos frisør, og så ser hun pappaen på andre siden av gaten, løper rett ut i gaten og blir påkjørt. Så jeg husker så godt at det, og dette er jo ikke min sorg hovedsakelig, vi har jo så mange som er glad i henne, og foreldrene led jo en helt forferdelig skjebne. Men da husker jeg så godt at jeg står og maler gjæret. Første liksom sikkert sånn maloppgave jeg har i familien, og så kommer Kristoffer syklen ned og bare roper Isabella er død. Så det var mange år etterpå hvor vi hadde sånn markering da med foreldrene, hvor vi fikk en, vi som var de nærmeste venninnene, fikk en liten ting hvert år til minne om Isabella, som jeg fortsatt har. Husker det var en sånn flamenco-danser, sånn dukke. Det var jo veldig populært på 80-tallet. Ja. Og lite sølvhjerte. Jeg husker at hele klassen drev med fingerekling, så vi fingereklet et enormt bilde med en liksom orm som snodde seg og i alle regnbuens farger. Men, nei, utrolig trist. Men igjen, så små at jeg husker jeg bare satt i begravelsen og bare var sånn, jeg synes det var så rart, fordi det var så rart å se alle de voksne gråte. Så vi skjønte nok ikke helt. Det er så utrolig liten. Ja, jeg tror det var våren før jeg fylte 8, så da vi var liksom... den gang var vi jo førsteklassinger da. Nei. Men så, og så skriver du litt senere at som ungdom så er du med på skolerevyen. Og det var din store drøm. Samtidig hadde du mange triste følelser, skriver du. Ja. Det var så utrolig kontrastfylt. Og så hadde jeg begynt på videregående, kun fordi på Persbrotten videregående så var det en enorm gymsal, og der hadde de skolerevy. Og jeg gikk på disse skolerevyene og satt i salen og tenkte, shit, tenk om jeg en gang kan være med på dette. Så jeg søkte Persbrotten kun på grunn av formen på gymsalen, som er en sånn stor oval bue, som har god plass til publikum. og husker jeg møtte opp første skoledag med snekkebukse og en litt sånn rar hjemmesydd skjorte og med musefletter. Og så den der følelsen av, å faen, det er sånn det er, ja. Jeg har trynet rett inn på beste vestkant. Her er, liksom, her er det trange olabukser, det er kule klær, det er alle er grupper. De har begynt på skolen i grupper fra forskjellige ungdomsskoler. Og jeg er fullstendig lost. Men selvfølgelig, det var jo ikke sånn at alle var i gruppe. Det var masse hyggelige mennesker, det ble kjempefint. Men de tre årene så tror jeg bala veldig med at jeg gikk der på grunn av den revyen. Det var jo... Ikke for å snakke ned noen, men jeg gikk ikke der for å få sex i alle fag og bli lege og advokat. Og det var nok mange som hadde mye sånne skoleambisjoner, mens jeg, vet ikke, skulle ønske jeg hadde gått på Steineren eller Nissen eller noe annet. Jeg var kanskje, husker en venninne av meg sa, du burde ha gått på Nissen, der er det så gøy, for folk kan bare, jeg mener det, kan bare komme på skolen og ha strømpebukser på hodet. Og da husker jeg tenkte, fantastisk. For på Persbrotten så var det litt viktigere å ha sånn genser med en bitteliten hest, for da viser du at du har... kjøpt genser for 1000 kroner. Og jeg er ikke fra en sånn familie, nei. Så nei. Men du ville bli skuespiller? Ja. Og du gikk på Romerike folkehøyskole? Ja. Jeg og Solveig snakker om Solveig Kloppen, vi snakker om det kanskje i hvert fall 2 ganger i året. Begge hadde samme drømmen, begge ville bli skuespiller, og så liksom er vi enige om at nei, men det er fint at vi ikke ble det, helt greit. Og vi er på en måte helt fornøyd med det, men i og med at vi snakker om det igjen og igjen, så betyr det vel på at vi er ikke helt ferdig med det. Men nei, jeg havna ikke på Nationaltheatret. Nei, ikke sant. Det skal vi snakke litt mer om nå. Vi skal gå videre i ung voksenlivet ditt. Men først så kommer den metaforøvelsen igjen. Ja. En metafor på deg som enten er fra barndommen eller ungdomstida. Hva dukker opp? Føler jeg liksom knust speil. Sånn rar følelse av å titte inn i et speil og hele tiden se noe som er mislykket. Dessverre. Ja. Men samtidig, og det gjør jeg jo fortsatt, så har jeg en sånn rar, god, sterk selvtillit inni meg. Jeg liksom er fornøyd, men det er vel kanskje sånn i møte med andre mennesker, så er jeg utrolig stygg mot meg selv. Og veldig opptatt av å gi komplimenter til andre. Kanskje det liksom, det er jo en blanding at jeg tenker ofte at ser jeg noe fint, og jeg tenker noe fint, så er det jo mye hyggeligere å si det til den det gjelder. Men jeg har vel kanskje opp igjennom savnet litt å få den behandlingen tilbake, da. Ja. Så det er et hint til omgivelsene. Nei, jeg vet ikke.
Jeg synes ungdomstiden min, den vil jeg aldri ha tilbake. Selv om det var masse gøy, så føler jeg likevel at det var et dryss av liksom tristhet over alt sammen. Og så jeg liksom konstant klarte å finne noe trøbbel da, inni meg selv. Slappet ikke så veldig mye av da. Mm. Er det annerledes nå? Ja. Ja. Ja, nå er jeg mye bedre på å... For i mitt eget liv nå så merker jeg jo at jeg er mye mer fornøyd med den jeg er. Jeg må bare kanskje slutte å hele tiden allikevel... Jeg lager ofte litt sånn humor på egne bekostning og sånn, og det er fint, men jeg gjør det kanskje litt for mye. Jeg skal alltid være litt sånn ufarlig, men jeg er egentlig veldig stolt. Og det er liksom deilig med Maskorama, at jeg følte at jeg sto inne i den... Jeg sto faktisk inne i det kostymet og lukket øynene og digget meg selv litt. Ja. Men det kunne jo ingen se. Nei. Det var det deilige. Å ja, for at det ble en sånn øvelse i at bare, fuck it. Helt nydelig. Fantastisk. Så gøy. 20 og 30 år. Men du, vi har jo da kommet til 20 årene dine. Du vil bli skuespiller, og du kommer inn på LIPA, som den der på McCartney-skolen i England. Mm. Men det går ikke helt som du drømte om, hverken studiemessig eller stilmessig. Nei, der gikk alt. Jeg hadde jo ikke trodd jeg skulle komme inn, for jeg gikk på audition egentlig bare fordi noen sa du må få audition-erfaring. Det er veldig lurt. Så da hang det en lapp på Romerike, at det var nå ville det bli audition. Jeg gikk på audition, og så husker jeg at jeg improviserte et dukkehjem på engelsk sammen med en annen jente, og ja, jeg synes det var kjemperart, men det var gøy. Og så detter det ned en tjukk konvolutt i postkassen en måned etterpå med at jeg har fått plass, og da for så vidt er jeg god på å ta valg. Jeg tenkte sånn, ja, det må jeg jo. Og satte meg på flyet, og husker jeg gråt sånn når jeg skulle si ha det til mamma. Jeg har alltid vært veldig sånn mammadalt. Så da, liksom nå begynner voksenlivet. Og så var det fantastisk skole, kjempegøy undervisning, elsket å få utlevert manus og spille... Jeg var de tre søstre av Tjekko, ja, kan det stemme? Søstre. Ja, tre søstre. Åh, jeg synes det var helt fantastisk. Så jeg elsket det, men så kommer friminuttet, hvor man bare skal bable i vei på engelsk. Og da begynte jeg å tenke meg om, hva burde jeg si, og hvordan var de riktige ordene? Og da tenkte jeg, nei, hvorfor skal jeg si det? Så til slutt så kom jeg vel egentlig fram i alle friminutt. Det er jo egentlig ikke noe vits å si det, det er bare tullball. Så jeg var helt stille, hadde noen gode venner. Men det ble en veldig sånn ensom følelse av å bare ikke helt finne ut av det der å være seg selv på engelsk, rett og slett. Ja, men det var fordi at du ikke hadde noe å si på engelsk? Var det det ja, for jeg pleier å snakke før jeg tenker. Ja. Og her begynte jeg å tenke før jeg skulle snakke, og da var det jo lett å bare tenke at det er ikke noe vits å si det jeg nå har planlagt, for det er bare... Jeg sier jo bare piss. Jeg var veldig, veldig stille, og jeg husker lærerne sa... Ingrid, it seems like you don't understand what we're saying. Is it right, Ingrid? No, I understand everything. It's just that I get a little bit shy. Og så sa de, snakket vi masse om det da. Ja, men liksom, det går jo så bra i timene, men liksom, kan du ikke være... For det var jo litt sånn folk danset på bordene i friminuttene, og litt sånn fame. Men så fikk jeg permisjon, dra hjem, slapp av, finn deg selv, kom tilbake, men da... dro jeg heller til Lillehammer. Ja, for da kom du inn på... Da kom jeg egentlig ikke inn på noe... Jeg tror alle kunne komme inn på det studiet. Det var filmvitenskap. Oh, ja. Mm-hmm. Eller ja, noe sånn samordnet opptak hvor du søker. Og så... Men hadde du da tenkt at det blir ikke skuespiller, jeg går bak kamera, eller? Nei, jeg visste ikke at det fantes noe TV-studie en gang. Jeg bare husker jeg spurte en... Nå har jeg permisjon fra England. Hvor skal jeg dra der hvor alle er hyggelige? Da må du dra til Lillehammer. Der er alle greie. Så da tenkte jeg, Lillehammer, ja. Og så så jeg, hva skal man gjøre der da? Filmvitenskap. I mitt hode tenkte jeg, Pretty Woman og spise popcorn. Here I come. Oh, yeah, yes. Så planen var bare å ta liksom, et halvår med det, og så fortsette å bli skuespiller. Men når jeg da kom inn på filmvitenskap, da er du på en måte litt sånn i et film- og tv-miljø, som jeg plutselig oppdaget at fantes. Og da var det student-tv, og da var det liksom å... blir dratt inn i så mye gøy, som på en måte minner litt om teaterverden. Da. Det var jo så ufattelig morsomt. Mm-hmm. Så da tror jeg egentlig jeg bare tenkte at jeg orker ikke å bryte opp dette, og så dra tilbake igjen til England. Så da takket jeg for meg. Ja. Og der på Lillehammer så treffer du Jakob. Ja. Som skal bli din, er din store kjærlighet. Ja. Fortell. Ja, det var veldig, veldig gøy. Jeg i hvert fall kommer på Lillehammer, og jeg har bare alltid hatt så lyst til å ha liksom et forhold som varer og som jeg synes det er så rart at folk alltid har fått det så lett. Jeg synes alltid det er liksom
lett å flørte, men så hvis man blir kjæreste, liksom, gud, hva skal jeg si? Er jeg bra nok? Tenker man gjør det slutt. Grubble, grubble. Nei, jeg husker bare at jeg står i kantinen, og så står jeg med en venninne, som sier sånn, da var vi, jeg var 21, og så sier hun, å, på det bordet der, og jeg så, oh, de litt eldre, 24 år. Det bare, man kunne jo se sånt ja. Når man var yngre. Tok hun liksom rekka da. Hun var forelsket i han, og så var det han der, og så er det Jakob. Ja, han er sånn du har lyst til å gifte deg med. Jeg har bare alltid hatt veldig lyst til å bli gift. Altid kledd meg som brud på karneval. Til og med på Halloween, vært brud, bare blodig brud. Så jeg tenkte, brud, giftemål, å herregud. Og han har lyst, man har lyst til å gifte seg med han, liksom, for et kvalitetsstempel. Ja, for det bare trodde du på. Ja, Carmen. Hun, men Carmen det. Var allvitende. Hun spiste av hvem alle var. Hun. Ja. Hun gjør det fortsatt. Og så husker jeg at vi snakket litt sammen sånn her og der. Og så skulle hun på date. Jeg ble med henne. Jakob ble med kompisen. Og så husker jeg vi snakket om fedrene våre. At vi trodde de var helt like. Fordi, og vi lo godt av at vi begge har vært på så mye dugnad i hagen. Og liksom, ja, mye greier som vi syntes var kjempegøy at vi var så like på. Da. Og så... Husker jeg tenkte, åh, herregud, tenk å sitte sånn og skravle med en fyr og bare føle seg vel. Ja. Jeg følte meg så utrolig sånn vel. Og så når vi skulle si ha det, så tenkte jeg, da gikk han litt foran. Husker jeg, åh, han har jo det fete livet, nå skal han videre. Han kommer sikkert ikke til å snu seg og si ha det engang. Akkurat da snur han seg. Jeg føler det som Bridget Jones øyeblikk. Snur seg, kommer tilbake igjen og sier sånn, men du Ingrid, fy fader, det var hyggelig å møte deg. Og så ga han meg en sånn lang klem. Og jeg bare kjente sånn, åh, jeg synes det var helt magisk. Og så gikk det 2 måneder, og da var det jo fast telefon, og det var jo bare, man måtte jo sende nesten morsesignaler og brevpost, altså det var jo ikke noe mulighet for, det var ikke sånn, vi hadde jo ikke noe kontakt. Nei, nei. Og så plutselig dukte han opp på en sånn studentfest, og da, jeg husker det jo veldig godt da, det er jo litt rart, men han tar hånden min, stryker meg opp på hånden og sier at jeg har bare ikke klart å slutte å tenke på deg. Det er veldig romantisk, så sa Carmen, nå drar vi hjem til meg, og så dro vi hjem til henne, så husker jeg hun tok på seg sov i ro, spiste en hel paprika, gikk og la seg, det er bare, jeg husker alle detaljer her, og så satt jeg og Jakob oppe hele natten og pratet og kysset. Og siden har det vært dere. Ja, og da husker jeg han sa, nå er vi vel egentlig kjærester allerede, fordi dette vil jeg, og da husker jeg tenkte, nei, nå må jeg ikke gå i samme fella som før, nå må jeg være kostbar. Så jeg sa, vel, vel, vi får se litt an, men det var jo bare tull. Ja, nettopp. Ja, for det du skriver, at du er så redd for at det skal bli slutt, hele tiden. Men så blir det jo ikke slutt. Nei. Gud, det er jo så mye nerver i den kroppen her. Nei, jeg tror det var et år eller to hvor jeg liksom hele tiden måtte spørre han, men seriøst, skal du ikke gjøre det slutt? Liksom, blir du ikke lei? Er jeg ikke for mye? Er jeg ikke for lite? Nei. Altså, at han holdt ut, men det er det som er med Jakob. Han er bare sånn solid. Og nei, han var bare helt sånn klar på at skulle vi bare prøvd å slappe litt og bare ha det bra? Ja. Mm-hmm. Og så knakk han, eller jeg knakk vel den koden etter hvert da. Ikke sant? Mm. Men Ragnhild, hva tenker du? Altså det der med at, sånn at Ingrid skriver at hun er redd for at det skal bli slutt hele tiden. Du er liksom, liksom forberedt på katastrofen. Ja. Mm. Hvordan påvirker det oss og livskvaliteten vår hvis vi er litt sånn, har den avvisningsangsten eller katastrofangsten? Det er jo vondt å ha det sånn. Mm. Men det er ganske vanlig, er det ikke det? Eller? Jo, selvfølgelig er det det. Ja. Og det er faktisk lettere å være bekymret og litt sånn urolig og engstelig og oppleve god livskvalitet enn det der å være trist, for eksempel, og ja. Ha god livskvalitet. Mm. Så det er nok mange som kjenner seg når det er spennende mellom. Ja, fordi da føler man litt sterkt. Ja, det? Men det er noen på en måte negative opplevelser som er vanskeligere å kombinere med å føle at man har det bra. Ja. Ikke sant? Mm. Så det går an å på en måte være, oppleve å være bekymret og urolig, men likevel liksom, samlet sett ha det bra da, i forhold til det å være trist. Mm. Da, så de er litt ulike, de følelsene, men det er klart det er jo en sånn, ikke så uvanlig for, særlig for kvinner kanskje, ja, ikke sant? Som har... som kanskje har både intense, positive og negative følelser. Og vi er jo som... altså, kvinner har jo en tendens til å være mer bekymret, og særlig som fra pubertetsalderen av, ikke sant? Ja. Så er det jo en klar kjønnsforskjell. Ja. Jeg er jo... jeg er sånn som tenker... Mm. Senest i dag da, så jeg at jeg har fått mail av avdelingssjefen min, som jeg er så glad i, og jeg synes vi har en god relasjon.
Men instinktet når jeg ser at hun har sendt mail, og det bare til meg, sånn, nå har jeg gjort noe gærent. Ja. Mm. Og så åpner jeg den, så stod det, kommer du innom på mandag, for jeg har en gave til deg. Ja. Og det er jo veldig deilig å gå fra bekymret til da, det er veldig ofte at jeg blir veldig glad da. Ja. Men det er jo noen som sier at det er et lykketriks faktisk å ha liksom litt dårlige forventninger eller negative forventninger fordi man slipper å bli skuffet. Man blir oftere faktisk ja. Løftet av at, at det går mye bedre enn det man egentlig tror. Altså. Ja. Så kommer jo på en måte på godt hånd. Mm. Hvis vi hopper tilbake til livslinja nå, ja. Så begynner arbeidslivet ditt. Ja. Du 25 år, du har jo da fått en utdannelse i TV-regi, det det? Ja. Ja. Og du har fått av kjæreste som du fremdeles er sammen med og så begynner du å jobbe som prodass i NRK ja. Og da begynner ballen å rulle litt i hvert fall ja, i hvert fall når man ser tilbake så begynner jo ballen, så ser man jo at ballen begynte å rulle men jeg synes det ganske mange ganger at folk har sagt ja, nå begynner ballen å rulle så jeg har ikke opplevd at det så mye rulling det, prodass var jo, jeg husker jeg søkte kulturjournalist og prodass det var de to jobbene som var utlyst Og i kulturjournalistintervjuet så var det sånn, ja, har du erfaring som journalist? Nei, nei det, jeg må jo være ærlig, nei, det er jeg overhovedet ikke. Nei. Så den fikk jeg jo ikke. Og så prodass, da var jeg på en måte overkvalifisert, men jeg overbeviste det om at, please, liksom, jeg lover, jeg skal bli verdens beste prodass. Men det var sikkert en veldig bra inngangsportal til TV-bransjen, for jeg ble kjent med hele NRK-huset, jeg ble kjent med utrolig mange mennesker, jeg hjalp til, skjønte hvordan det hele liksom, på en måte kanskje henger sammen. Da. Ja. Og så fikk jeg tilbud, nei, så husker jeg de sa sånn, du er jo litt rappkjeft, har du lyst på en sånn spalte på bakrommet i et kulturprogram som heter Stereo? Og da husker jeg tenkte, wow, shit! Så da skulle jeg liksom på TV og bable i vei om hvordan det var å være prodass. Og så ble jeg programleder. Ja, ballen rullet jo litt da, men, ja. Men jeg gikk på audition, og liksom, alt var veldig sånn ryddig opplegg da, og fikk sommermorgenjobb, og så var Solveig Kloppen gjest, og hun lettet til makker til Idol, så da plutselig tok de kontakt i etterkant og lurte på om jeg ville jobbe med Idol, fordi vi hadde fått god kjemi, ja. Så det var jo veldig sånn, ting bare skjedde. Det var mye, mye vanskeligere å få jobb på glassmagasinet og selge statuer, enn det var å liksom få Idol-programlederjobben. Og glassmagasinet måtte gjennom runde på runde med intervjuer, mens her var det liksom sånn, husker Trond Kvernstrøm, som da var sjef i Monster, han bare sa sånn, ja, nei, men nei, kan vi ikke bare si at vi går for det? Fuck it. Og jeg bare, wow. Så det var veldig gøy. Ja, men var du da kvalnervøs, eller var du... Nei, det veldig rart. Jeg tror nok at jeg hadde litt sånn, men det var mest av alt. Der var jeg mer over i at, åh, drøm, nå går drømmen i oppfyllelse, og... Jeg synes det var kjempegøy. Og så var det veldig deilig, fordi det, jeg ble jo veldig god venn med Solveig på et kvarter. Ja. Så vi hadde det så utrolig fint sammen. Og ja, det var et slags sånn der helt sykt intensivt år, hvor alt handlet om jobb og bare, ja. Mm. Det er 2004. Ja. Så er det jo flere positive ting. Ja, det er Idol, og så blir du fridd til. Ja. Samtidig så er det også liksom sykdom og så har du venninne som dør av kreft så det, ja. Det er liksom en blandet år det var veldig turbulent år jeg husker det var sånn, ja, i løpet av det året så var vi mange veninner som på en måte hele tiden prøvde å oppdatere hverandre på hvordan det gikk med vår veninne da, og stadig dårlige beskjed så jeg husker liksom, jeg forbinder mange av de stedene vi var med i Idol, sånn, å det var der jeg fikk beskjed om at det ikke lenger var noe vits i å fortsette behandling, og der fikk jeg beskjed om at det var spredning, og der fikk vi beskjed om ditt og datt, altså det var utrolig tungt, og sånn fantastisk livsglad menneske som aldri ga opp da og så, hennes største drøm det var å bli mamma så hun døde når hun var 28 Ja, jeg tror hun ble 28. Mm. Og så året etter, så det er heller ikke så veldig stillestående i 2005. Nei. Det er også mye veksling mellom lykke og katastrofe. Ja, ja da var det svigermor, da hun var bare 58 og hadde fått kreftdiagnose noen år før. Tøff, sterk, dansk dame som altså har jobbet i psykiatrien og reddet så mange liv. Virkelig sånn vikingkvinne som... Ja, nesten kunne redde jorden helt på egen hånd, og fikk kreft og spredning, og til slutt så mye smerter, men ga ikke opp. Og det er jo det, man kan jo,
det veldig lett å tenke at ja, nei, diagnosen sånn og sånn, og statistikken tilsier ditt og datt, men uten håpet så har man jo ingenting. Så vi var veldig sånn, ok, vi må bare håpe, og vi må bare tenke at det kan allikevel skje et mirakel. Mm. Så svigermoren min ga virkelig ikke opp, og hun fikk vite at hun skulle bli bestemor, og hun fikk være med og snakke om navn på babyen. Hun fikk med seg bryllupet vårt, og da husker jeg at det var... Da så vi liksom på en måte akkurat som døden hadde krøpet inn i henne. Da var det 3 uker før hun døde. Da satt hun i rullstol, hun hadde så mye smerter, og hun var så sliten. Hun var liksom mørk i ansiktet av, liksom blå, men ville ha dette med seg da. Og så etter bryllupet, så husker jeg at jeg ringte henne neste dag, og hun var helt høy på livet. Jeg synes det var helt fantastisk å ha fått det med seg, men fra den dagen klarte hun ikke å komme seg ut av sengen. Da. Så da sovnet hun inn med, brød, med de to sønnene, og jeg fikk være der, og så mannen sin da. Mm. Så da døde hun. Så det var jo... Da husker jeg tenkte at hun hadde jo levd et langt liv, mens nå jeg 45, og hun var 59. Ja, tenk på det. Helt sånn... ikke et langt liv i det hele tatt, men selvfølgelig bedre enn at hun var et barn eller 20-åring, men fortsatt mye igjen da. Ja, veldig. Mm. Ja. Og da har du også blitt mamma? Eller det samme året? Da var jeg gravid, så fødte jeg i september. Ja. Mm. Når du, hvis du skal se tilbake på 20-årene dine og tenke på en metafor? Jeg tror nesten det må bli en sånn rar følelse av et slags, ja, dette var ikke noen vakker metafor, men litt sånn kneiprød delt i to. Ja. Akkurat sånn, det utrolig mye sånn, føler jeg sånn harde tak, brett opp ærmene, stå på, liksom, og jeg tror ikke jeg liksom klarer helt å liksom tenke sånn at det jeg har gjort i arbeidslivet er på en måte ikke livet mitt på den måten, da. Det er mer bare sånn dekor, men sånn i min hverdag i 20-årene så følte jeg vel at første halvdel var veldig sånn brett opp ærmene, virkelig stå på og prøve å finne ut av ting. Og så siste halvdel var jo på en måte mye av det samme, men da var det så mye som på en måte hadde noen brikker som hadde falt på plass da. Mm. Med Jakob og med Iben, og vi liksom, jeg vet ikke, har nok alltid drømt, kanskje ikke at det å gifte seg var så viktig, men det å få seg sin egen familie da, var virkelig en drøm som gikk i oppfyllelse. Vi skal snart snakke mer om det etablerte voksenlivet ditt, men først kommer en ny tankeøvelse. Du skal få lov å gjøre noen raske valg som sier noe om hvem du er. Jeg kommer med noen alternativer, og så velger du det som okay. er deg. Du har impulskjøpt 2 nye kjoler som du vet at du ikke trenger, men bare fikk så utrolig lyst på. Det skjer kanskje ikke? Eller? Oh, jo, det skjer, jo, er det gæren. Ja. Mm. Jeg hater å ta på meg klær, men jeg elsker å kjøpe det. Nettopp. Ja. Forteller du om det hjemme, eller later du som om du har lånt dem av venninne? Jeg later som om jeg har lånt av venninne, ja. Mm. Du skal feire 50-årsdagen din. Går du for full fest i speisalen på Grand Hotel? Noen få nære venner og familie til middag, eller ønsker du deg helst en overraskelsesfest? Jeg ønsker meg helst en overraskelsesfest. Absolutt. Fordi da slipper jeg på en måte å føle at det er jeg som inviterer folk for at de skal feire meg. Ja. Mm. Det synes jeg er en rar følelse for min del. Men 40-årsdagen, da fikk jeg surprisefest. Det elsket jeg. Ja, ja. Da var vi en liten gjeng. Det var helt nydelig. Ja. Mm. Venner dine vil ha deg med på en ny hobby, og du kan velge mellom keramikkurs, hiphopdans eller diskusjonsgruppa filosofiens forundeligheter. Ikke det siste. Nei. Husk av meg. Keramikkurs har jeg jo planer om å begynne på, sammen med en som heter Gerd. Elsker keramikk. Jeg tror det må bli det, men jeg har veldig lyst til å bli god på hiphop, men jeg tror ikke jeg orker. Nei. Så keramikkurs. Ja. Du har hatt venner på middag hele kvelden. Rydder du å ta oppvasken før du legger deg, eller utsetter du det til dagen etterpå? Å nei, Jakob og jeg, vi rydder absolutt alt. Antagelig så har jeg ryddet alt mens de er der også. Oi. Ja, vi bare... Tut. Ja, nettopp. Du blir gående bak 3 sakte gårder som sperrer fortauet. Blir du irritert og haster demonstrativt forbi? Eller bruker du muligheten til å gå litt sakte og se på livet rundt deg? Egentlig så går jeg sakte bak, men er irritert. Ok. Mm. Ja. Du skal være toastmaster i et bryllup. Øver du som en gal i forkant, eller tar du det litt på sparket? Nei, jeg øver absolutt ikke, men jeg planlegger veldig. Ja. Det gjør jeg. Mm. Men jeg planlegger for å kunne være litt fri. Ja. Siste nå. Ja. Du har invitert til en stor fest hos kronprinsparet på Skaugum. Men Oi. Akkurat den dagen har du tidligere sagt ja til en mer traus bursdagsfest hos en gammel venninne. Hvilken fest går du på? Jeg tror nok at jeg ville blitt veldig nervøs for fest på Skaugum. Jeg vet ikke, det er så absurd at de skulle be meg i utgangspunktet, men så hyggelig da. Har de virkelig tenkt det? Ja. Du er invitert altså. Jeg ville jo antageligvis blitt veldig smigret, men jeg tror nok at jeg hadde holdt meg til den lille festen, fordi jeg tror nok at jeg kanskje synes det hadde blitt litt vel skummelt. Ja. Mm.
Da skal vi gå over i 30-årene dine, ja. Etableringsfasen. Og du blir mamma du igjen når du 31 år? Ja. Ja? Hvordan fiksa du? Var det sånn en som en og to som ti? Eller hvordan var den følelsen? Nei. Jeg følte at det var... det var på en måte veldig mye lettere å være gravid det året. Heldigvis så var det. Og så var det... Iben, som eldstemann, utrolig sånn rolig, snill storesøster som bare... Ja, jeg tror hun synes det var veldig, veldig stas. Hun ville jo selvfølgelig levere myntet tilbake på sykehuset ganske kjapt, men, det, men når hun først skjønte at hun har kommet for å bli, så var det veldig koselig å ha to. Nei, jeg synes det var sykt hyggelig, og så var det det. Vi bodde på Bislett, og så bodde liksom så mange venner av oss i en slags ring rundt hverandre på Bislett, så vi ja. Hadde sånn... Og folk fikk barn på samme tid, så de fleste av de vi var sammen med, vi var i hvert fall fem vennepar, hvor alle hadde fått barn på likt, to, møttes på Sankthanshaugen, møttes i Stensparken, kjøpte med en kaffe, barna lekte, de små lå og sov i vognen. Det var så utrolig harmonisk liv da. Ja. Så det året føler jeg virkelig at vi bare naila det som familie da. Ja. Alt bare skled så bra, og foreldrene mine var fortsatt utrolig friske og raske, og ville liksom komme og henge på. Og nei, det var veldig fint. Altså fellesskap rett og slett? Ja. Ja. Men så flytter dere, ja. Flytter fra leilighet til hus. Ja. Og du har jo den faste jobben i NRK, etter hvert går du over til radio, og så nevner du en ny makker, det Kåre Magnus Berg. Ja. Som du nå, ja. Først ble Solveig Kloppen, og så blir det Kåre Magnus. Ja, jeg føler jeg har hatt så flaks. Altså, Solveig er jo liksom lykke. Alle hadde fortjent av Solveig som venn, altså hun er bare helt magisk. Men så dette Kåre Magnus Berg inn, og da har jo han egentlig vært en som har gått litt sånn, jeg slutta med Idol, han tok over den jobben, men jeg ble jo ikke noe kjent med han. Nei. Så begynte jeg å jobbe i NRK Super, og så kommer han inn der etter hvert. Og så husker jeg at vi skal være i gang med en sånn produksjon som heter Tellekorpset, hvor vi lærer barn tall fra 1 til 10. Og vi bare har det så ufattelig gøy. Altså, Kåre Magnus, han burde vært på resept. Han er så bra fyr. Åh, så når jeg kan få lov til å jobbe med sånne folk liksom, ja. Da, det har jeg sagt til Kåre Magnus, vi må aldri glemme at hvis vi kan få være sammen, nei, jeg håper han enig, men hvis vi kan få være sammen og så liksom ta med oss bare folk som synes det hyggelig å være sammen da, så kan jeg gjerne brette kluter i kjelleren på NRK, altså stable kopper, hjelpe til med å ja, kaste ringpermer, jeg vet ikke, fordi det bare er så gøy å være rundt han da. Åh, nei, jeg er sikker på at jeg kommer til å leve lenger på grunn av han. Så fantastisk. Ja. Ja. Ja, for relasjoner, det betyr jo mye for deg. Ja. Ja. Jeg har jo snakket med Solveig Kloppen, ja. din gode venn. Ja. Skal høre litt hva hun hadde å si. Ingrid er jo et av de mest kontrastfylte og mest komplekse menneskene jeg kjenner. Hun er jo født og oppvokst i Bergen og bodde der de første 5 årene, så hun har mye sånn bergensk fandenivoldskhet og galskap i seg, men så er det akkurat som om hun dro fra Bergen i en alvarsjakke som var full av hull, for hun er jo så innmari følsom og hudløs også, i tillegg til å være drøy og frekk og veldig kaff. Hun er jo et sånt menneske som går veldig inn med hele seg i alle relasjoner, som jeg tenker innimellom gjør henne helt utslitt. Men, og fordi hun ofte glemmer seg selv, da. Hun er jo sånn som kan gå i demonstrasjonstog for at kollegene på jobben skal få varm lunsj, mens hun glemmer å si at hun selv har sittet inn i et kott og spist knekkebrød hver dag i et år. Og så er hun jo en av de aller morsomste menneskene jeg kjenner. Ingrid er sånn som kan, hun lager ofte gaver til bursdager, og da pakker man opp, og så tenker man, nei, guri malla, her har Ingrid sittet og heklet noe fint til meg. Blomster og bordere og farger og alt mulig, og så ser man nøyere etter, og så ser man at det rett og slett er et penisfutral. Og det er Ingrid et nøtteskal, tenker jeg. Er det en vanlig gave du driver med? Nei, men det er litt Solveig
nå synes jeg kanskje hun drar på litt. Jeg ville ikke gitt det til hvem som helst, men det startet nemlig med at vi hadde juleverksted for mange, mange år siden. Solveig, og så en som heter Birgitte, og vi liksom var vel etter Idol en gang. Og så sitter Solveig da, syr, nydelig, og koser seg. Og vi andre limer, og nå er det noen kongler og noe drit på bordet, og liksom, spiller noe julemusikk og drikker gløgg. Og så når kvelden er over, så bare, ja, hva har vi egentlig laget? Så legger Solveig det foran. Da har hun også sittet og sydd julepynt og henger på tre, men det er en liten pikk. Ja. Og det er, jeg synes det er Solveig et nøtteskall. Ja, nettopp. Hun ser ut som, altså hun kan komme unna med hva som helst, for hun er jo altså så søt og nydelig og snill. Men da tror jeg det var min hvis det stemmer at jeg har lagd et penisfutter alltid, kan jeg ha gjort det? Da har jeg vel heklet noe greier da og tenkt. Men jeg har strikket genser til henne og jeg tror jeg har lagd et sjal. Jeg synes det veldig, og hun har jo malt et sånt, hun har jo kjøpt sånn stort sånn syskrin som hun har malt og vi liker jo begge to å lage ting da. Ja, nettopp. Ja. Men du, altså, og 30-årene, det går jo som det går, holdt jeg på å si. Det jobbing, og det familie. Husker nesten ingenting, ja. Nei. Ja. Så at du begynner å jobbe nytt på nytt. Og så tar du etter hvert noen veldig voksne grep. Du skaffer deg en bil, hvor du sitter høyt. Føler deg kjempekul. Ja, da har jeg skrevet det på livslinjen. Ja, at jeg kjøpte meg Toyota. Ja, og at du sitter høyt og føler deg veldig kul. Du, det nesten rart, fordi at... Jeg kunne sikkert snakket masse om nytt på nytt og hvor utrolig spennende og stort det var å få den oppgaven, men jeg må nok si at det har preget meg mer at jeg har kjøpt Toyota. Ja. Fordi at da vi kjøpte den, så kom vi fra først en sånn bitteliten bil hvor hjulene hørtes ut som de skulle falle av, som vi hadde fått lånet av moren til Jakob. Så var det over på en bil hvor det regnet inn av taket. Og så kjøper vi da denne bilen hvor man da automatisk kommer litt opp. Og i min verden tenkte jeg, fy søren, nå har vi sånn jordebil. Jeg synes det var litt stilig. Ja. Så, men jeg fortsatt så drit fornøyd. Jeg synes den er så gøy å trykke på knapp og gå bakluken opp. Og nei, jeg synes det helt nydelig. Ja. Hei, det Øyvind igjen. Jeg glemte å si det, men i podcasten Gode Valg snakker vi også med andre eksperter om livet og hvilke valg man kan ta. Sjekk ut KLP sin podcast Gode Valg, der du hører på podcast. Men du, altså disse, vi jo egentlig over i 40-årene nå, og snart i nåtiden, da, men sånn, de siste årene så har du hatt en veldig tung periode, som bare må innom helt på slutten. Ja. Pandemihelvete, som du kaller det på livslinja. Ja, da begynner jeg vel bare å grine. Er det hele perioden? Altså er det liksom stemmen? Jeg tror jeg vil si at... vet ikke, jeg har kanskje ikke så større grunn til å klage enn mange andre som... som også har hatt det jævlig. De som bare synes pandemien var slitsom, de kan gå og ta seg en bolle, men jeg føler at med foreldre, hvor faren min fikk demens, og havner på sånne avlastningssteder, hvor det viser seg at det er jo ingen der. Han faller ut av sengen om natten og blir liggende, og det er vi barna og moren min som hele tiden må liksom be dem om, kan dere finne han liksom? Og hvor det er så dårlig bemannet at det er liksom en følelse av å forlate han. Jeg måtte huske, jeg måtte si sånn, det var jo ikke lov å komme inn noe sted, så jeg kan ikke la faren min bare forlate han her, uten å fortelle han at nå er det på et rom hvor du må være litt, fordi du har vel hadde han vært på masse, han har fått Parkinson og demens, og alt var liksom i nedoverbakke. Han måtte utredes, og så måtte han hente seg litt inn, og mamma var helt utslitt, og da forlater han et sånt sted hvor det bare ikke er noen mennesker, så jeg presset meg inn, og jeg var så, da var det lett å ta et valg, jeg tror jeg aldri har vært så bestemt, jeg sa, jeg kan bare anmelde meg til politiet, men jeg skal følge han opp, det er jo ingen mennesker her, så hvem faen kan jeg smitte, liksom? Og nå jobber jo mannen min i helsedirektoratet, jeg har veldig respekt for alle reglene, men her er det snakk om at hvis ikke jeg får fulgt han opp av det rommet, så skal han bare bli trillet av en som ikke han har møtt før, og så skal han bli forlatt der, og der falt han ut av sengen, ble liggende. De åpnet aldri vinduet, han var så varm, han sov ingenting, han prøvde å rømme, han ringte meg og mine søsken hver dag, det var bare kaos. Og så ble det bare, jeg bekymret meg så mye at jeg gikk helt i kjelleren, så jeg har vært helt vrak, fullstendig ute å kjøre, og så hadde jeg en rygg som skulle opereres, og så var det utsettelser, så ja. Selv om jeg må si fysisk sykdom takler jeg så bra i forhold til å være nede fortelling psykisk, og også sånn å være pårørende til folk som har det vondt og synes livet er vanskelig. Det er liksom så
uendelig mye vanskeligere å finne hjelp og få hjelp. Mm. Nei, så jeg synes det har vært skikkelig terningkast bæsj. Ja, det hører jeg altså. Ordentlig dritt. Men så begynte det å lysne, ble operert, fikk 4 skruer inn i ryggen. Jeg tror jeg har vært den lykkeligste og lystigste pasienten på Ullevål den sommeren. Altså, jeg har visst invitert hele operasjonssalen på middag. Det siste jeg skreik ut i rommet før narkosen virket, var at jeg elsket alle. Jeg gledet meg altså så mye til den operasjonen, for de sa sånn, det er veldig, du må vite, det er risikofylt. Det kan gå gærent. Men jeg tenkte, jo, men nå har jeg ikke klart å knytte skolissen selv på snart 4 år. Nei. Bare korsryggen var på en måte som et slags flykrasj. Så, og veldig deilig å få fokus på det fysiske. Å ha fysiske smerter er egentlig litt deilig distraksjon når man er helt sunket ned i bekymringer og triste tanker. Ja. Det var liksom noe å drive med da. Sånn, ok, da må jeg øve øvelser, og nå merker jeg progresjon, og man er kalt inn på masse konsultasjoner. Jeg elsker jo å være hos leger, for faren min er lege, jeg har bare fått beskjed om å ta på raggsokker og holde kjeft. Han er veldig sånn, det er jo skomakerens barn. Ja. Mm. Så å komme på Ullevål og krykker og pekestol, altså jeg synes det var så sinnssykt deilig. Og så fikk jeg jo så mye smertestillende, så jeg var veldig lite sånn selvransakende og hadde veldig lite sånn, hva skal man si, motstand. Jeg var rusa. Så jeg pumpet ting ut på sosiale medier. Jeg har aldri vært så aktiv på Instagram, jeg. Nei, hvorfor ikke lage en sang om denne gripetangen som jeg har kjøpt på et enklere liv, og sang i vei og la ut og tenkte, jøss, dette er jo kjempegøy, så, som Norge ville ha det. Ja da, kjøre på! Ja, nei, men nå har vi kommet ut av det. Ja. Nå synes jeg ting er bedre. Ja. Mm. Og nå er du 45 år. Ja. Og så har du har jo virkelig levd deg inn i denne livslinjeoppgaven, fordi at du har satt opp masse som kan og skal skje fremover. Ja, for helt ærlig så visste jeg ikke helt om jeg skulle fortsette jeg, eller om det er du, eller hvem nei, som skulle. Nei, det er jo Ragnhild som avslutter det hele. Alt, ja, nettopp. Men det er kjempefint. Altså, men har andre folk gjort det noen gang? Noen, og noen ikke. Det er litt, noen har ikke ønsket å se fremover heller. Nei. Jeg synes det er trist og utrivelig å tenke på liksom, verkene... lemmer og... Ja, og vil liksom egentlig se fremover. Jeg er fornøyd. Tenker bare her og nå. Altså, jeg må ærlig innrømme at jeg er ikke så redd for å dø engang. Jeg tenker liksom, så lenge jeg bare ingen blir for triste, at jeg har levd så lenge at barna tenker sånn, fint, nå har hun hatt et bra liv, og nå... For jeg tenker, er ikke det da... Jeg ser for meg at da skal jeg liksom... Da surrer jeg litt rundt opp i luften et eller annet sted. Mm. Som noe... ja. Oksygen, Som noe energi. Ja. Ja. Nei, jeg synes å tenke fremover er spennende og gøy. Men er det noe du, eller hva gruer og gleder du deg til? Jeg gruer meg kanskje litt til, nå er det allerede kommet en sånn gjeng etter meg som sier sånn, ja, sånn på jobb da, sånn, jeg kan si, vi har det så gøy, og det er så kult at vi, ja, men nå er jo du en generasjon over oss da, Ingrid, så bare, hæ? Hold på å si, hvordan kan dere merke det? Ja. Det synes jeg ikke. Men det jeg må ærlig innrømme at jeg gruer meg til, det er at allerede nå så synes jeg det begynner å bli knotete med en del sånn apper. Alt skal være så kjekt og greit, og ja, du bare gjør sånn og nettbank og dit og dit, og så trykker du der, ja, men du må bare laste ned den. Og synes jeg stort sett at man får feilmeldinger og noe er gærent. Mm-hmm. Hvis det skal bli enda mer sånn, nepete løsninger hvor alt er trådløst og drit, så tror jeg kommer til å få helt spæder. Enhver generasjon trenger å skrive noe ned på papir. Ja. Men jeg gruer meg ikke til å bli eldre. Jeg synes det er helt greit at man skal ende opp med et rynkete tryne. Jeg husker jeg skulle fjerne en sånn blodutredelse som var liksom vond, og så var det en laserdame som sa da, skal vi jobbe litt med rynkene også? Og da var det 5 år siden, så rynkene? Jeg synes... Hæ? Hvilke rynker? Jeg synes ikke jeg har noen rynker. Jo, men du har begynt å få ganske mange tegninger i ansiktet. Og hun var sånn kattekvinne, og da sa jeg bare, vet du hva? Vi må tåle å bli rosiner. Det er altså, det orker jeg ikke å bekymre meg for. Så, hva svarte hun da? Nei, jeg tror hun sikkert bare tenkte, okidoki, du får bare gå rundt og se ut som et helvete hvis du vil det. Men du, en metafor på deg som gammel... Rullekake. Deilig. Jeg håper jeg blir at jeg koser meg, at jeg alltid har sånn
ja, noe som sånn, at jeg, både at min personlighet kan være, jeg håper jeg blir, at jeg tør å bare være liksom drøy, og det tror jeg ikke noe problem for å si det sånn, litt sånn drøy og humor og kjøre på. Jeg har lyst til å bli mormor som barnebarna synes det gøy å være sammen med. Så jeg skal bli hun som fôrer folk med sukker og rullekake, og så håper jeg jo at, det vel en metafor på rullekaken igjen da, men at det, folk synes jeg søt. Jeg vil aldri prøve å bli sexy. Herfra ut skal jeg bare maks være søt. Ok, Ingrid, nå skal Ragnhild skrive ferdig talen din. Shit. Så vi skal ta en liten pause. Ja. Og til dere som lytter, når vi kommer tilbake, vi direkte inne i åttårsdagen til Ingrid. Jeg fungerer som festens toastmaster, og Ragnhild jubilantens gode venninne. Ragnhilds tale. For en familieinnsats med sang og dans og dikt og til og med en sketsj. Og Kåre Magnus og Solveig sin mimrekavalkade, den kommer jeg altså aldri til å glemme. Men nå blir det spennende å se hva din gode gamle venninne, romesteren fra Asker, har å si. Ordet er ditt, Ragnhild. Tusen takk. Knis. Å, kjære Ingrid. For en eventyrlig overraskelsesfeiring av vår drømmerinne og jøglerinne. Her, hentet av den eksotiske kjegleklubben, byens eldste lukkede selskap, som marsjerte gjennom byen i smoking, syngende og bærende på deg, i bærestol, gylden og ornamentert, en slags elegant palankin, litt tidsavvikende riktig nok, men utrolig morsomt å se deg, en typisk hverdagsdronning i brudekjole liggende henslengt over fløyelsputene med en boks Hansa-øl, litt skjult bak store solbriller, i julistriregnet. Perfekt med det lille taket i grunn. Bergen er jo en trivelig og tilgivende by når en tilstår at man faktisk er bergenser. Og så er den jo et slags visuelt og auditivt fenomen. Du må høres og ses litt som deg. Og så bar de deg hit til Hotell Norge og rett inn i den ikonisk glamorøse, men moderne forfalmede ballsalen her på hotellet. Et spenn fra 1885 til 2057. I et rom som rommer 200, og en dame som rommer de aller fleste kontraster og kombinasjoner. Fargerik, lun, unik stemning. Her sitter du oppstemt, oppskjørtet, i godskjørte, rødmer og smiler bredt, blant alle dine kjære og nære. Iben, Mynte, Jakob, Kristoffer, Kåre Magnus Berg, som nå faktisk er på resept. Barnebarn og oldebarn, kollegaer og venner, et sus av norsk fjernsynshistorie gjennom tre generasjoner. Og som alltid er du like uformell. Trivelig. Alltid så intenst og hyggelig til stede. Jovial og humoristisk. Lattemild. Massivt pratsomt. Det er ikke rart at talene tar så lang tid. Her er ingen stilige tenksomme kunstpauser. Altid engasjert. Høyt giret. Kjær. Vennekjær, familiekjær og folkekjær. En entertainer for folk flest. Allsidig, kompleks. Lagdelt, flerfasettert. Flersidig og stadig ytterkantene. En overraskende blanding i grunn. En slags underlig adventstjerne i mange lag som lyser. Rett og slett variert og sammensatt. Tung, lett, vektløs. Tilsynelatende tykkhudet og hudløs. Og nå litt hårløs også. Skalla. Ja, det er gøy. Sterk og stolt nervevrak. Stødig, med hofter som en hest, med indre turbulens. Tydelig og tvilende. Genert, men byr på seg selv. Optimistisk katastrofetenker. Bekymret og alarmert gladlaks. Spontan og lettbent, men i stadig beredskap. Innbilsk og livredd for å bli sviktet, spist av ulver eller å kaste opp. En jordnær drømmer. En dronning i Toyota. En RAV4 uten stilter. En interessant kombinasjon av en slags 1950-tals husmorideal og røff roer, tøff kjæring og rappkjeftet entertainer. Evig gammelmodig og nå ekte gammel. Vi har hatt 2 dagers feiring og er fremdeles langt fra i mål. En selskapsbuffet som passer alle. Jeg har nytt hvert eneste øyeblikk. I går
kvelden før kvelden var helt fantastisk. For en opplevelse å se deg på den nasjonale scenen I en gjesterolle. Mor Åse. Og uforglemmelig med Bjarte Hjelmeland som den aldrende Per. Det var virkelig en stor opplevelse å se dere, I bukkerittet spesielt. En mor på scenen. Sann, ekte og tilstedeværende. Og replikkene dine gikk rett til Iben og Mynte. Jeg tror du traff oss alle med innlevelsen. En strålende oppsetning. Og så utrolig artig å se dere nå I kveld. Underholdende med en countryballade. Så forskjellig. Og igjen kontrastfylt, flerstemt og sammensatt. Tenk det. 80 år. Men du deg selv. Litt mindre forkjølet, sa du at du var her om dagen. Men jeg tror det handler mest om at du litt aldersløvet. Eller så salig over hva livet byr på av rike og positive opplevelser. At du ikke legger merke til det. Fremdeles lykkekribler I kroppen et helt utall ganger hver eneste dag. Du omtrent like gammelmodig som I barndommen. Full av kamfer og konfektdropp, sånne med nougat-lignende sjokolade inn I hardt skall. Litt mindre alarmert, med mer dempet uro. Men like fellesskapsorientert, like intens god på innlevelse. Like berørt, men gir mer faen. Stadig mest fornøyd, vaker jevnt rundt en nier på lykkeskalaen. Fremdeles litt ubetenksom, spontan og rett frem. Fremdeles en aktiv redebygger, en superbestemor, alltid pyjamas-superdrakt med underbuksen trukket utenpå. Den selvskrevne og engasjerte lederen I predemenskoret, og en sterk forfatter av dype tekster som berørte en nasjon med livsverket fra fasade til knokler, innvoller og synapser. Og den praktiske boken «Hvordan sy snekkebukser anno 1982», og «Julens forundeligheter», En trilogi om å få svorens brødstek på 14 sider. Og min absolute yndling. Motivasjonsøvelser for alle dem. Min absolute yndling. Motivasjonsøvelser for alle dem som ikke liker å tørke seg etter de har dusjet med undertitelen «Utsiden, kolon, et poetisk inspirasjonsverk fra innsiden». Du har etablert den nordiske bevegelsen Nei til eldreprogrammering, og senere frem med brevgiro og annet papir, som etter å ha vært dypt kritisert av klimabevegelsen, fikk en renessanse og belønnet med helseprisen I 2052. Åh, dette liker jeg. Kjære Ingrid, min beste venninne, du så full av omsorg. Det så herlig å feire deg. Du har denne enorme innlevelsesevnen. Den eminente humørløfteren, den stødige støtten I livet vårt, den perfekte makkeren, med denne relasjonelle smidigheten som bare du har. En saksofon som helst ville spilt solofløyte, men med et uovertruffet talent for nettopp samarbeid og ablegøyer, med en sagnomsust anerkjennende latter som førte deg til Norsk Lattermuseum I 2032, hvor du faktisk, imponerende nok, nummer 2 I popularitet I seksjonen for latter fra fortiden, nest etter Trygve Slagsvold Vedum. Vi gleder oss til resten av festen, til det blir tid for sommermorgen, til busstur til Øygarden I morgen, til gammeldans, til mer ribbe og til mandelkjernepudding. Gratulerer med dagen. Ja. Husket du det med mandelkjernepudding? Ja, fra vi var helt små. Ja, det. Fra vi rodde og rodde. Og ingen så oss. Nei, ingen så oss. Åh, fy søren, tusen takk. Hæ? Er det lov å få den med seg hjem, liksom, eller? Det er jo liksom... Jeg bare føler jeg aldri hørt så vakre formuleringer noensinne. Er det ikke god? Ja, fy søren. Fy søren. Ja, det så mye fint, altså. Altså, så fantastisk. Det akkurat som du liksom... Jeg tipper du som menneske sånn, hvis du ser en gråstein, så klarer du liksom å snakke om den som om den en engjørning. Og, altså, hæ? Du gir jo liv til alle rare egenskaper blir på en måte en blomst, da. Wow. Nei, nå ble jeg veldig, veldig satt ut. Og så deilig at jeg 80
Og får mange kjennepenning. Og skalla, ja. Nei, litt hårløs, ja. Litt hårløs, og så med trusa utenpå pusjen. Det jo genialt. Ja. Det må jeg selvfølgelig begynne med når jeg blir bestemor. Ja. Har havnet på museum, gitt ut bøker, fått tilbake brevskiro, og til og med klart å få det til å være et slags grønt miljøprosjekt. Jeg med i pre-demenskor. Altså, jeg liker den jeg blir. Ha. Ja. Ja, fy søren. Vi veldig glad for å være dine veninner, altså. Ja, det kjempeglad at dere vil være mine veninner. Ja, summa summarum, så ble det et mangefasettert liv, Ingrid. Det ble det, ja. Det har vært så utrolig fint å ha deg her. Tusen takk for at du ville komme. Helt vidunderlig å være her. Og ja, det ble jo veldig mye prat da, fra meg. Men det var meningen, det. Det var vel kanskje vi meningen. Vi har blitt bedre kjent med deg. Det føler vi faktisk. Ja, det litt deilig å være 45, og så bli invitert hit, og så bare gjøre det man ikke turte når man var 25, og det var å si hvordan det egentlig er. Ja. Og da det sånn kjepphest jeg har. Jeg synes det så ofte at folk liksom føler at en overskrift blir sånn, hun står frem med angsten, hun står frem med den vanskelige perioden. Jeg tenker liksom, kan vi ikke bare snakke litt om det hele tiden da? Ja. Det er jo ikke sånn at man står frem, det er jo bare at man kanskje er litt ærligere, og da snakker om hvordan det egentlig er hele tiden. Så da tenkte jeg at jeg skulle gjøre det i dag, så da... Ja. Har jeg ikke stått frem? Jeg har bare bablet i vei om at livet er opp og ned. Helt enig. Og tusen takk til deg, Ingrid. Takk. Og tusen takk til produsent Adrian, og til deg som har hørt på denne episoden av Summa Summarum. Og dette er faktisk siste episode før jul, så da ønsker vi Ragnhild og Ingrid og jeg, vi ønsker dere en veldig god jul. God jul! God jul! Ha det bra! Podcast fra Egmont People.